Ja, vi har fått med oss Emil Boen via Skype i disse koronatider. Og Emil, hvordan går det med deg? Du sitter vel da i din leilighet på Frogner, regner jeg med? Jeg gjør det. Det går veldig bra, etter forholdene i hvert fall, så jo. Det å spille fotball og trene, og alt er ikke så enkelt som det har vært før pandemien. Men du har klart å holde deg litt i gang fra serien slutta 22. desember. Ja, jeg tok meg en god pause etter sesongslutt og feire jul med familien, og så begynte jeg å komme i gang igjen rett etter nyttår. Da føltes kroppen bra ut, og hamstringen som jeg sleit med store deler av fjoråret var også fin, så den har også trent godt. Og ja, når det har begynt å nærme seg start på preseason, så har jeg også vært mer og mer på banen. Både sammen med gutta alene, og også på gymmen på Nadderud, som vi får lov å bruke. Nei, formen er bra. Veldig godt å høre, Emil. Det, du har vært i intervjuer med VG, og det er veldig mange andre som lurer på hva som rører seg rundt deg, og spesielt også våre supportere. Og andre, det internasjonale overgangsvinduet nærmer seg jo som kjent slutten. Det er noen land som håper litt lenger enn andre, men har du hørt noe mer? Hva skjer rundt deg? Nei, først og fremst så må jeg si at det er ekstremt lite action i markedet. Så det er veldig mange klubber som sitter på gjerdet og venter. Men mot slutten så begynner ting å røre seg litt, og det er nok mange som også vil vente til slutten for å føle ut markedet. Så det er småting som skjer, men vi venter fortsatt på det konkrete og det riktige. Så man skal ikke se helt bort ifra at noe kan skje, men hva sier magefølelsen? Magefølelsen, den det er vanskelig å si, men jeg er i hvert fall, som jeg har vært helt siden nyttår, vært forberedt på at det er stabilt jeg skal være i. Først og fremst er det her jeg har kontrakt, og det her jeg er spiller, så jeg har jobbet mot oppkjøring 1. februar, og ser jeg veldig positivt på den sesongen som kommer da. 1. februar er det som er satt som dato for oppstart og fellestrening, og så får vi se om vi får samlet gjengen da på Nadderud. Hva tenker du, Emil, er et naturlig mål for Stabæk etter to strak åttendeplasser i Eliteserien? Å bedre posisjonen vår må være et klart mål. Men for å klare det så må vi utvikle spillet vårt og bli bedre som et lag. Og det er det jeg ønsker mest, og det jeg vil bidra til å få til, er at vi blir et lag som spiller mer underholdende fotball, kan dominere flere kamper, og fungerer bedre som et kollektiv, da. Når jeg synes vi slet litt mer i fjor. Nå ble fjor en veldig spesiell sesong, men vi fikk jobba med en del ting i fjor, og vi fikk lære en del ting, og mot slutten så synes jeg at ting bedret seg. Så fikk vi i hvert fall avslutta med en god prestasjon mot Strømsgodset. Så vi må bare bygge videre på det, og så må vi jobbe hardt og vite hvor standarden ligger. For det fikk vi jo en skikkelig reality check mot Bodø-Glimt, hvor lista ligger, og vi vil opp dit. Så målsetningen er å gjøre det bedre enn i fjor. Være enda nærmere topp 6. Men det kommer som resultat av av hardt arbeid, og at vi analyserer hva som gikk ikke galt i fjor, men hvor vi må utvikle oss. Og jeg synes ikke det er sånn ekstremt sånn store punkter som vi må utvikle oss i. Det er bare at det er små detaljer. Vi må knekke noen koder og
med det laget vi har og muligens noen forsterkninger, så ser jeg ikke noen grunn til at vi ikke skal klare det. Emil, det har vært en reise for deg selv og personlig også, fra du var i din første tropp borte mot Bodø-Glimt i november 2015, til at du nå en av lederfigurene i dette Stabæk-laget. Du var også kaptein i flere kamper i fjor høst. Hva tenker du om den reisen du har hatt i Stabæk og den rollen du har i laget nå? Jeg prøver jo å ta mer og mer ansvar for det som skjer. Før så var det andre lederskikkelser jeg så opp til. Og nå prøver jeg på en måte, nå har jeg lært av de og prøver å ta mer ansvar for det som skjer. Det har vært en ekstremt lærerik reise og veldig mye opptur og nedturer. Og som jeg har nevnt en del ganger tidligere, så hadde jeg jo en lang periode etter jeg signerte, hvor jeg følte at ting stod veldig stille. Og da, det var blytungt å ikke bare føle at egen utvikling gikk ekstremt sakte, men også se at mine egne kompiser er i køen og begynte å spille mer og mer. Så til slutt så fikk jeg muligheten, og jeg følte jeg tok den, og føler jeg har levert helt siden jeg fikk muligheten. Men det kommer som et resultat av at jeg har jobbet hardt over lang periode, at jeg aldri ga opp, og at jeg aldri tenkte at jeg får det bedre til et annet sted. Jeg ville få det til i Stabæk, og jeg har jobbet ekstremt hardt for å få det til her. Så når muligheten kom, så var jeg klar, og da... Og det fikk jeg jo det var vel 2018, høst 2018, hvor jeg begynte å få litt mer spilletid under Henning, Henning Berg. Og da spilte jeg jo litt forskjellige posisjoner, men fikk minutter i Eliteserien. Og så i 2019 så ble jeg satt på benken første kamp, noe som jeg synes var ganske tungt, men da ble jo Matthew Rysike skadet, og da var jeg neste mann inne, så da fikk jeg spille på kanten og spilte fast der, og synes jeg gjorde det veldig bra der, eller ganske bra der, med tanke på at det var ikke min egentlige posisjon. Og når Janne tok over, så satsa han 100% meg på midten, sentralt, der jeg egentlig hører hjemme, og føler at helt siden da, så har den plassen vært min, så... Og ja, det har vært en lang reise, men utrolig mye som jeg har tatt med meg, utrolig mye som jeg har lært, så jeg har Stabæk å takke for alt jeg har fått oppnå i min profesjonelle karriere. Emil, du sier det at da du kom inn, så var det jo noen naturlige lederskikkelser i dette laget, blant annet Morten Kjønsberg. Klubblegenden selv var jo der da som kaptein. Men i dag da, når du går ut på banen som kaptein for Stabæk i fjor høst, og du er blitt en av lederne i laget, hvordan tilnærmer du deg de yngre spillerne i gruppa? Altså, som mentor da? Jeg prøver jo å hjelpe dem via min egen erfaring, da. Når jeg for eksempel ser Kai Kostadino, som spiller, er veldig lik spiller som meg, og spiller i lik posisjon som meg, så føler jeg at han har et ekstremt potensial. Han er veldig tidlig ute. Da prøver jeg å gi han små tips her og der, og en av de første treningene så var han mye involvert og hadde mye ball, men han brukte veldig mye touch, og han brukte mye tid, og prøvde på veldig spesielle ting, og da fikk han litt kjeft fra forskjellige kanter. Og da gikk jeg bort til han og sa at bare fortsett med det du gjør. Du er 6 år gammel, du må bare få lov til å prøve å gjøre hva du vil, og på en måte, det er ikke nå han skal skinne, selv om han har spilt veldig mye, så har han god tid på seg, og da må man være litt egoist. Man må prøve på ting som andre ikke gjør for å nå et visst nivå. Der
kunne jeg vært mye bedre. For de rådene fikk jeg fra fatteren, som ville at jeg skulle være mye mer egoist, og tenke mer på meg selv, og gjøre mer råere valg med ball, som kanskje mister ballen mye oftere og får litt kjeft, men jeg må bare stå i det, for jeg ung, og det kommer til å høste frukter senere i karrieren. Så jeg prøver å gi tips via egne erfaringer, og selvfølgelig ting jeg har lært av, som du nevner, Skjønsberg, eller Ohi, eller Birger, Cole Grossman når han var her. Det, folk som har opplevd en del i karrieren sin, som man kan ta lærdom av, ikke bare med tanke på det rent tekniske på banen, men også det taktiske, og hvordan man skal opptre, og bare som ung gutt så er det jo mye man ikke har vært borte før, og mye å lære, så jeg prøver jo å ta litt ansvar og eierskap til det. For jeg er en av de som har vært i klubben lengst nå, som er i laget, og da kunne jeg jo bare sagt, det er ikke mitt ansvar, og så sett en annen vei, og så bare fokusert meg selv, men jeg prøver også å lære jeg også, hvordan man kan være ledertype, for man har alt å tjene på det. Det er jo litt spesielt å se tilbake på at du var da en av de yngste gutta der tilbake i 2015. Jeg husker ennå at vi tok et bilde og la ut på Instagram der vi skulle spille bortemot Bodø-Glimt siste kampen. Vi hadde vel fortsatt mulighet til å ta sølv. Det endte jo med et mageplask. Jeg tror vi tapte 6-1, Emil. Men det var ditt første møte på en måte med en elitseriekamp. Ja, jeg husker det veldig godt. Jeg husker også at det var før jeg signerte min første... Etter jeg signerte min første proffkontrakt. Så da fikk jeg lov å være på den kampen, og da spurte jeg hoppfullt om jeg kunne få nummer 10, for da husker jeg at nummer 10 hadde dratt, og da var 10-1 ledig. Men da fikk jeg et blankt nei av både Alexander Cooper og Jan Pedi Allan. Det var ikke aktuelt. Men det var veldig fin erfaring å kunne være med på den... kampen der før sesongslutt. Det var tross alt siste kamp, så det er utrolig å tenke tilbake på at det er så lenge siden. For jeg husker det veldig godt. Så, ja. Hva tenker du om Stabæk som klubb, den utvikling klubben har hatt da gjennom disse årene? For vi har jo da gått fra hvis vi tar fra 2016 og frem til i dag, så har vi jo gått fra da i 2016 og 2018 så vidt klare oss og redde oss via kvalik til nå, og i hvert fall stabilisere oss da i Eliteserien. Ja, det er også litt fascinerende, for når jeg var da 16-17 år og spilte på, satt på benken da, og var egentlig et lite stykke unna å spille, så slet jo vi veldig med å ha jevne prestasjoner i Eliteserien, og vi endte på nedre sikt av tabellen og kjempet mot å ikke rykke ned. Det var vel i 2018 hvor vi akkurat klarte å holde oss. Og da var jeg på en måte, følte at jeg var et stykke unna, at vi hadde et såpass bra lag. Men så har vi klart å utvikle oss, og jeg har klart å utvikle meg sammen med resten av laget. Og nå, som du sier, så hadde vi jo, vi endte på 8. plass, men jeg synes at vi har veldig mye å gå på allikevel. Så jeg er ikke noe redd for at vi kommer til å bli et lag som skal kjempe om å holde oss. For oss blir det bare å få mer jevne og stabile prestasjoner, så tror jeg vi kan opp og kjempe. Du ser Vålerenga også, som jeg føler er ikke noe spesielt bedre lag enn oss, men de klarte å ha jevne prestasjoner og kollektivt fungerer veldig bra, da. Og det fikk de bra resultater av, og fikk en bronse til slutt. Noe jeg føler kan være aktuelt for oss, noe vi må se opp til, da. Og ønske å være i den posisjonen der. Så det er litt spesielt å tenke på at det laget jeg spiller i nå, det er et veldig godt lag som fint kan begynne å kjempe om medaljer snart. Med tanke på at bare for noen år siden så satt jeg på benken på et lag som slet Eliteserien og følte at jeg ikke var så nærme å spille. Så
Du har utviklet deg sammen med laget. Det er jo en fin måte å se det på, å trekke den sammenligningen der, for det er jo det som virkelig har skjedd også. Og nå skal vi ta de neste stegene inn mot tedstriden nå. Du snakker om topp 6, og det er klart at våre supporter også drømmer jo om at dette laget nå snart skal begynne å vinne noe, om det er en cupfinale eller ta noen medaljer, og kanskje og selvfølgelig vinne Eliteserien igjen på sikt. Det er viktig å drømme. Selvfølgelig er det det, og vi må ta det med skritt for skritt. Vi kan ikke sette oss et mål at vi skal ta medalje i år. Det blir litt foretatt, så selvfølgelig så må vi ha en drøm i bakhodet her, men skal man være realist og tenke langsiktig, så må vi utvikle spillet vårt, og først og fremst, og vi må høste opp ungguttene som kommer opp nå. Vi har veldig mange unge lovende spillere som har spilt en del allerede, som trenger to års erfaring for å kunne levere jevnt over en lang periode, som gjør at igjen at vi kan begynne å kjempe om medaljer. Men det er noe som tar tid, og vi må sette oss realistiske målsetninger både sesong for sesong, men også kamp for kamp. Vi går jo selvfølgelig inn i hver kamp for å vinne, men Eliteserien er en veldig, veldig tøff liga, en veldig jevn liga, så alle kan jo på en måte slå alle. Så vi drømmer selvfølgelig om å ta medalje eller komme oss til cupfinale, få til store ting, men vi kan på en måte ikke sette det som et mål. Målet må være å ta det skritt for skritt. Emil, det var fotballspiller før og etter koronapandemien traff oss. Hvordan er det så å spille med og uten publikum til stede? Kan du prøve å forklare litt det? Hvis for deg da, ut på det? Det er kjipt å ikke kunne ha så mange som mulig på stadion. Det merkes veldig når man spiller, så det er utrolig kjipt. Det hjelper jo selvfølgelig litt på med de 200 vi fikk av på stadion i fjor. Da fikk vi i hvert fall litt lyd og litt engasjement. Men det hjelper ekstremt på, det legger man også merke til i år når man ikke har de supporterne på stadion, at når det går bra eller når det er noen som setter inn en skikkelig sugen takling, så kommer man ikke det samme jubelbrølet. Man får ikke det samme adrenalin da, som man vanligvis ville gjort. Og i fjor er et veldig fint eksempel på det, at supportere betyr ekstremt mye, og betyr også ekstremt mye av supporter som bidrar med lyd, engasjement og gir oss energi på banen. Koronasituasjonen ellers, og nå er det jo sånn at Oslo og kommunene rundt, det foreligger noen ganske strenge restriksjoner der. Hvordan preger usikkerheten dere spillere da, akkurat nå? For min del, og sikkert en del andre som bor i Oslo, så preger det jo at vi ikke får reist til Nadderud, for eksempel. Vi får ikke trent sånn som vi vil. Før disse restriksjonene kom, så trente vi ofte sammen på Nadderud, som den kohorten vi er en del av. Men nå får vi ikke gjøre det. Nå blir det faktisk veldig vanskelig å trene i det hele tatt. Så det er veldig, veldig kjipt, men man prøver å gjøre det beste ut av det. Ellers i livet så er det jo som alle andre da, du må ta veldig hensyn til de restriksjonene som er satt inn, så du prøver å bevege deg minst mulig rundt andre folk, og du prøver å gå en kjapp tur i butikken og handle inn det du trenger for noen dager, så du slipper å gå ut så ofte. Ekstremt mye dødtid, men sånn er det. Man må prøve å holde seg sosial gjennom
gjennom the World Wide Web, og så får man gjøre det beste ut av det. Ja, det blir litt tid til Netflix og andre streamingtjenester og, og fotballkamper som tilgjengelige der ute, kanskje. Ja, det veldig flott å i hvert fall ha underholdning gjennom Premier League, og, og man ser jo mye mer på, på annen fotball som man vanligvis ikke ville sett på, så jeg ser jo veldig mye på Bundesliga, på, på Jens Petter Hauge i Serie A, så har jeg også sett håndball-VM, så det har vært interessante ting på TV, så følger man kanskje med på The Voice også, eller Farmen, så mer TV-titting enn det jeg er vant med, det blir det. Ja, bredt interessefelt. Spiller du fortsatt litt piano da, Emil? Vi vet jo at du liker å traktere disse tangentene innimellom. Ja, det er det jeg fikk. Jeg spilte jo vanligvis opp hos mamma på hennes piano, men nå, nå som jeg flyttet så har jeg ikke hatt mulighet til det, men til jul så fikk jeg faktisk et lite elektrisk piano i gave. Så det har kommet godt med, og den har jeg spilt ikke kjempemye på, men jeg holder det gående. Hvilke låter er det du, du prøver deg på nå da? Er det alle sanger? Det siste har jeg prøvd å lære meg Halleluja. Den er ikke så vanskelig, men jeg synes den er veldig fin. Jeg fant en veldig fin pianoversjon av den på, på YouTube. Og, nei, YouTube jeg bruker for å prøve å lære. Så, så det går litt tid i det. Altså, det er en fin måte å bare koble ut på. Kanskje vi skal få... få spilt den for, for alle supportere en gang i løpet av våren. Hvem vet? Hvem vet? Hadde vært moro. Bra, Emil. Tusen takk for at du var med. Og så er jeg vel helt sikker på at du har på telefonen på vibrering og det som er, sånn at du ikke går glipp av noen anrop de neste dagene. Og uansett så tror jeg nok at det er en del Stabæk-supporter også som håper på at du blir med oss videre inn i en ny sesong. Så det, her er alle muligheter åpne. Yes, sir. Yes. Takk for praten, da. Jo, takk for praten.